rivende frisk den droppen. Samuel Wehr får den pucken, men Bastiansen fri! Klarer å banke den I mål! Plukker opp en lette retur, Bastiansen! Så det ut som Vard hadde grei koll på det skuddet. Thomsen legger press, kommer seg opp og fri og skyter. Det skåring, det det. For et spill av Garrett Thomsen, som spiller med på blank. Og han kan bare klinke inn I midtstolpa, forbi en relativt sjanseløs Samuel Ward. Kristiansen prøver, kommer seg nesten forbi Kåsa-stuen. Blir presset hardt I vante. Opp til Rost, kommer seg inn I midten. Kristiansen kan legge den I kassa. Og Sparta svarer umiddelbart. Fantastisk hvordan de kommer seg inn fort I kampen igjen. Og det Tommy Kristiansen da. Grønberg. Hvor Dahlberg I isen. Meisingset skyter, styring går I stolpen. Det kjempesjanse. Og så skårer Sarpsborg. Nok en gang 2-2. Tar og ser reprisen på den, går først I stolpen. Et fortreffelig liv på tribunen I alle fall. De få som her lager virkelig leven. Kommer Thoresen. Thoresen skyter og sitter I mål for Sarpsborg på tampen av første periode. Og vi utrolig nok på stillingen 2-3. Det Sander Thoresen. Røsa da har med seg Thomsen og Meby. Meby spiller, og det en kjempepassning av Endre Meby. Han ferdig skåret for Frisk og Sean McManagall. Bastiansen ned til Thomsen. Thomsen da opp. Prøver å få et direkte skudd fra spissvinkel der, Bonis. Presser seg inn foran, og der skårer Mats Frøshaug, som Aske-publikummet har ventet på at skal starte storproduksjonen. Nå melder han seg på. Knoll prøver å legge langs vantet. Hardt press fra Lystad Jakobsen, spiller opp på bekken sin. Over til McManagall, som skyter, kommer styringen, og det går I mål fra Sean McManagall. Og Frisk øker ledelsen I Askerhallen. Får vi se da, Viktor Granholm kommer inn og legger den lekent forbi Samuel Wehr på stillingen 6-3. Og det var nok spikeren I kista. Men der nok tiden ute, og vi gratulerer Frisk Asker med seier 6-3.